Gratulerer så mye med førsteplass. Tusen hjertelig takk for det. Du sa i går at du hadde lyst til å matche deg mot de beste stakerne i verden. Dette gikk jo kjempebra. Ja, det gikk veldig bra. Jeg har hatt en utrolig bra dag. Jeg hadde bra kropp og hadde gode ski og prøvde å utnytte mine styrker som da er hver gang det går oppover. Og heldigvis så var det bra nok i dag til å klare å ta seieren, så jeg veldig fornøyd med det. Du hadde et lite uhell med skuteren. Hva skjedde? Nei, skuteren var ikke forberedt på at jeg skulle gjøre et sporvalg og kom veldig, veldig fort bakfra deg, så det var et uhell, og han krasjet inni meg, men heldigvis gikk det bra med både meg og armer og bein, og jeg brakk en stav, men jeg fikk ny stav underveis, og det løste seg. Møtte du på noen andre utfordringer underveis? Ja, så utfordringen er at det går fryktelig fort, da. Gutta er jo vanvittig bra til stake, og vi ble veldig raskt en liten gjeng i dag som ønsket å sette høy fart, og det ble seit. Litt kramper i bein og sånn på slutten, det får man, og det er bare å regne med. Så det var i seg selv en stor utfordring, og jeg har kost meg med den. Fortell litt om utviklingen av løpet. Ja, som sagt, vi ble jo ganske tidlig, ble satt høy fart helt fra start i dag, og vi ble tidlig en liten gruppe som stakk av gårde og jobbet bra sammen, og så ble det opp mot Dørfjellet, meg og Simen og Petter Eliassen, og jobbet bra sammen frem til Kvarstad, men da tenkte jeg at nå får jeg en motbakke igjen å gjøre det på, da får jeg prøve å gå. Tusen takk og gratulerer. Takk skal du ha.